Da har vi kommet til oppgave 2.6, som handler om transformasjoner, og hvordan vi da transformerer en ligning til en annen ligning som har samme løsningsmengde. Så vi starter på oppgave A her, som er da ligningen 5x i tredje minus 40. Skal være lik 0. Det første vi kan gjøre her er at siden vi har bare ett ledd med x-variabelen, så kan vi sette konstantleddet over på høyre side. Det gjør vi med følgende transformasjon, pluss 40. Så hvis vi summerer 40 på høyre og venstre side, så forsvinner 40, og så kommer 40 over på høyre side. Så da får vi, og da skriver vi gjerne sånn det her, er ekvivalent med 5x i tredje er lik 40. Hva betyr dette ordet ekvivalent med? Jo, det betyr at løsningsmengden L, husker dere den? Den er den samme for de to ligningene. Så om vi løser denne ligningen, eller om vi løser denne ligningen, så får vi samme løsningsmengde. Det betyr at de er ekvivalent. Løs enten den eller den. Og vi ønsker jo selvfølgelig å løse en ligning som er på enklest mulig form, kanskje på en kjent form, så vi ønsker nå på en måte å transformere oss nedover, samtidig som at løsningsmengden er den samme, inntil vi ser løsningen. Så neste steg, hva kan være lurt da? Jo, vi kan dele på 5, så da skriver vi opp her, og så deler vi på 5. Hvorfor det? Jo, for da har vi fått isolert x i tredje på venstre side. Litt lettere, for det er x'en vi skal finne, sant? Så vi deler på 5, så 5 delt på 5, det blir 1, så det blir x i tredje. Og igjen så har vi ekvivalent med. Og så 40 delt på 5, det er 8. Ok. Igjen så har vi ekvivalens, det betyr da at løsningsmengden for denne ligningen er den samme som for denne, som er samme for denne. Det er det vi mener med at vi transformerer en ligning til en annen ligning hvis løsningsmengden er den samme. Og det er det som er poenget her. Neste transformasjon, hva kan det være? Jo, vi vet at hvis vi for eksempel opphøyer tredje nå med en tredjedel, for det er en funksjon, sant? Det vil si egentlig å ta tredje kvadratrota da. For husk at å opphøye noe i en brøkk er det samme som å ta nth kvadratrot. Så her kan vi opphøye høyre og venstre side i en tredjedel. Det er egentlig det samme som å ta tredje kvadratrota. Så hvis vi gjør det, så får vi x her. Fordi x i tredje opphøyd i en tredjedel, det er det samme som 3 ganger 1 tredjedel, som er 1. Så vi får x her. Og så får vi 8 1 tredjedel. Som er da lik tredje kvadratrot av 8. Okay. Så husk at ikke bli forvirret av at de skyffler mellom det å ha en potens i, opphøyd i en brøkk, eller en nth kvadratrot, det er noe samme ting, så vi bruker begge notasjonene her. Ta gjerne en titt på forkurset matte 001, dersom du er usikker på denne, disse størrelsene her. Ok, og igjen så har vi ekvivalens. Hva betyr det? Jo, hvis x er tredje kvadratrot av 8, så er x i tredje lik 8. Det er jo per definisjon, så den veien er riktig. Hvis x i tredje er lik 8, så er også den veien riktig. Så igjen så har disse fire ligningene her en og samme løsningsmengde. Men vent litt. Her står det jo eksplisitt at x er lik 3 åttendel. Altså en tredje kvadratrot av 8. Det betyr at vi har jo løst ligningen. Vi vet jo hva x er. Så nå har vi transformert oss og gjort ligningen enklere og enklere inntil vi har løsningen ved det blotte. Så her kan vi da skrive at L er lik tredje kvadratrot av 8. Og vi har løst ligningen, og vi har spesifisert hvilke transformasjoner
vi har gjort.